Når man har strikket tofarget mønster, så er det veldig smart å dampe litt for å få jevnet ut mønsteret, og for å få det glatt og fint. Det er også viktig å dampe litt, slik at det blir jevnt, og man får tydelige kanter der hvor enden er, sånn at det ikke kommer på skeive. Så det er, kanskje noen synes det er en kjedelig jobb, men man ser veldig, veldig gode resultater av dampingen. Jeg pleier også å bruke et fuktig håndkle, som jeg legger oppå. Sånn, og så setter jeg strykerne på to prikker. Ikke for varmt, og heller ikke alt for kaldt. Og så stryker jeg i vei oppå det fuktige håndkleet. Vi kan allerede nå se at det har blitt veldig mye glattere. Vi kan også trekke plagget litt i fasong hvis jeg synes at det er litt liksom godt sammen litt der oppe hvor jeg har strikket tofarget. Sånn, så snur jeg den. Og så damper jeg også på den andre siden av arbeidet. Legger det samme fuktige håndkle opp og passer på at arbeidet under er glatt og fint, sånn. Og så stryker jeg i vei, sånn. Så, her kan vi tydelig se at den har blitt litt smalere, så der vil jeg da trekke den litt i fasong. Nå som den er varm og litt fuktig. Og da vil plagget bli helt perfekt til å montere. Jeg gjør det samme på alle delene av plagget, både bolen og begge armene. Så blir det lettere å få til å få satt det sammen. Det blir også, som sagt, penere. Man får glattet ut dersom det skulle være noen ujevnheter i strikkinga. Så det er et godt tips. Også dersom man ikke strikker tofarget, så blir så mange plagg litt. De glatter seg ut i selve strikkingen når man får dampet dem litt. Så det er et lurt tips.